Skål! Yes! Kenny P og 80's Man har sitt dokumentarserien om Ingebrigtsen-familien og springingen deres. Du har kanskje lagt merke til det. Henrik, Philip og Jakob Ingebrigtsen. Løpebrødrene som slår usannsynlige rekorder og snakker janteloven midt imot når de ubeskjedent sier høyt «Vi vil bli best». Jeg minner meg, jeg hadde ikke mye tro på de greiene her. Dokumentarserien med noen som springer fra Sandnes. What the hell is going on? Hvorfor snakker folk om dette? Og så satt jeg Made His Man og så på et eller annet løype-greier fra noen EM i sommer. Og så kjente jeg jo ble litt gira på disse her springguttene og tenkte, vet du hva? Når jeg kommer hjem fra ferie, skal jeg se på dette her. Skal jeg se hva dette er for noe? Ja, det gjorde du godt i. Det er jo ikke dumt. Nei, det er ikke dumt. Det var godt. Jeg har jo fulgt med på Ingebrigtsen lenge, og så sesong 1. Jeg fikk med meg også hvordan det gikk før det kom på NRK det hele tatt. Jeg er glad i friidrett, som idrett da, så jeg har jo på en måte fulgt med litt hva som skjer der han har fått med meg. Han jakker opp ifra, han var sånn 11-12 og hørte på en måte, jeg bare vent til han kommer. Bare liksom, hele tiden hørte denne sangen om Susa, bare vent til Jakob kommer du, for der er det noe. Og ja, det kan jeg virkelig si at nå er verden fullstendig klar over hva som bor i Jakob, og det, vi vet jo ikke hvor det er kommet enda da, men det lyser i hvert fall veldig starkt fremover for hva han kan få til. Absolutt. Noe av det første jeg reagerte på når jeg satt på dette greiene, det er, jeg tror det allerede i første episoden jeg så de springer og trener 100 meter fra huset mitt. De springer opp og ned bakken her så jeg bor, rett borte der. Ja. Det er jo helt sykt. Og så ikke nok med det, så fant jeg ut at der de bor da i familiehuset, det er jo 79 meter fra barndomshjemmet mitt, rett over gata. What's going on? Og jeg kan jo si at jeg har jo truffet Ingebrigtsen-folk i diverse sammenhenger. Det er bedriften jeg jobber i med sponsor og team Ingebrigtsen. Så jeg har fått snakket både med Jakob og Philip og Gjert og Henrik, og de er utrolig koselige alle sammen. Veldig åpne, og de er veldig klare over at de nå er mediestjerner i Norge da. Ja. Og de har ikke gått å håpe på det, og de slår av en prat spesielt da, om trening og springing og deres situasjon og sånt, hva tid som helst. Det som gjør det interessant for meg, det er at det er en helt normal familie. De føler så normale som det går an på 99% av tingene. Og så er det en stor forskjell, det er at de gjør noe all in. Folk flest går ingenting all in på noen ting. De går litt inn, og litt mye inn, og litt lite inn. Litt sånn her og der. Men gjengen her, de drar den helt ut, og de tester grenser for hva som er mulig å få til. Ja, de har jo planlagt hele livet sitt rundt dette her. Det er jo også en hjerte det har gått inn på noen ganger, det her med takle trener-farrollene mot hverandre, det er ikke enkelt. Og det kan jeg se, for han skal være den som pusher dem ganske hardt når de trener. Skal være den kjefte på dem, og motivere dem, eller straffe dem, alt det som koster. Jeg vet ikke hvordan jakten trener dem, men uansett, det er en stor forskjell på det å være far, og være omsorgsperson. Så han har jo kommet ut med det, at han håper det har kommet 10-20 år frem til, at ting er ikke ødelagt på grunn av den trenerrollen han har hatt. Så det er litt av ettertanke. Noe av det er også veldig gøy med disse folk, og det er noe av det første du blir introdusert for, det er den ekstreme konkurreringen i familien. Det synes jeg er veldig gøy. Det frister jo å bli litt sånn, sant? For det er jo sånn, det er jo kappløp om å ta første skjeve og største skjeve, altså alt er et kappløp. Ja. Og jeg tror det er fornuftig både i forhold til å ha det gøy, og hvis du liker idrett da. Men altså det, i forhold til hva de holder på med, hva nivå de holder på med ute i verden, når de konkurrerer på det nivået de også gjør, så må de sikkert nære det der konkurransemonster til en hver tid. For at når du kommer på verdens største stadion og skal bare levere, så er det greit at det konkurransemonster der er bare et sånt, står i kjettingene, er bare klar til å angripe, altså. Så jeg forstår det, at det er en viktig komponent. Ellers så beviser jo dette her den gamle gode floskelen om hvis du jobber virkelig hardt for noe, går inn for noe, så kan du få til nesten hva som helst. You know, if you put your mind to it, you can accomplish anything. Like I've always told you, you put your mind to it, you can accomplish anything. Det er en herlig sammensatt familie som har forskjellige styrker og svagheter, og jeg synes det er kanskje spesielt interessant at de også av og til har med litt disse her som ikke gikk idrettsveien da. For du føler jo du kjenner de også litt. Ja, du får dine minutter med hver og en i familien. Ja.
vært å nevne mor også, som gjør en fantastisk jobb i heimen, mm. og har på en måte vært den økonomiske støttespilleren også, på mange mm. måter, med driftinger fra frisørsalonger og sånt. Så det, ja, altså, jeg har jo sittet på talkshow og sånt, jeg har snakket om deres situasjon, altså det, bare tenk, antall klesvasker som går i det ja. Huset der, sant? Med 20 unger og full pup, at det er, det, ja. Det er arbeidsjern uten sidestykke. Ja. Kaptein selv, Gjert, han må jo, vet du hva, det, det positive med han er jo at han er jo en kjempekarakter, som er helt utrolig. Altså han er ekstremversjonen av veldig mange som jeg kjenner, inkludert meg selv. Han er meg på mitt vidtlaste, og han virker ned det hele veien. Det er utrolig fascinerende å se på. Og å se denne her dialogen mellom far og sønner, hvordan de blir lei av han og kødde med han, mens han er dønn seriøse på om de har tatt en hamburger for mye, eller står på telefonen og føler seg da ikke noe med toppidrett å gjøre, og alle disse tingene. Det er så gøy å se på. Han er kanskje den mest quotable nordmannen jeg har sett på åravis. Ja, det er ikke tvil om det. Han er virkelig en karakter. Ja. Men det er veldig mange sider av han. Og det er det som kom frem i serien også her, at han er et sammensatt menneske. Absolutt. Og det er jo også noe han har sagt selv, når han har, at han har lært av ungene sine også, da, kommet med, spesielt med damer og sånt, og kjærlighetslivet, at det er en viktig komponent. Ja. Han var på en måte ganske der ute, men så har det på en måte sånn, det har modnes, og så ja, at de skal bli sammensatt og totalt med mennesker, de også. Ja. Du skal, det er ikke noe som heter idrettsmenneske, du har et totalt menneske, og du må ta alle aspekter inn over deg. Sånn. Stemmer det. Han fremstår så selve definisjonen på hard ut på myk inni. Har du tatt parfym på deg? Æsj, for en lukt! Jeg må nevne en til av de mest episke tingene, det er jo når Henrik skifter seg. Jeg er usikker på om det de er mente seriøst, men han foreslo at han skulle ta i økt i mellom talene. Kan han ha mente det? Nei, det tror jeg var. Det må være kødd. Ja, håper det. For meg så er dette rett og slett, dette er god TV. Dette er det motsatt av Paradise Hotel. Jeg skjønner at folk liker å se på det, men hør nå her. Her handler det om vanlige folk som er litt spissa ut, litt annerledes, men de gjør noe spesielt. De drar noe helt ut. De drikker ikke bare fotlet, de gjør faktisk noe. Og det er utrolig fascinerende å se på. Så dette her er min definisjon på kjempegod TV, og noe av det beste å se på TV. Dette her er selve definisjonen av Feel Good TV. Jeg koser meg veldig mye når jeg ser dette her. Jeg så det når det kom episode for episode, og gleder meg til hver ny episode som kom. Og det gjør at jeg bare sitter og fryder meg over noe så banalt enkelt som hverdagsliv til en familie i Sandnes. Skulle nesten ikke tro det var mulig. Men de har klart å få det til å lage veldig bra TV-underholdning av dette konseptet. Og du får se på noen som Ken her sier, noen som går all in i noe. Mm. Og virkelig bare offrer alt og går den veien. Og det gjør jo også at når jeg ser på det de gjør på idrettsbanen, så gleder jeg meg enda mer over deres prestasjoner. Mm. Som er verdt å nevne, for oh my god, så de slo til i fjor. Mm. 17 år gamle og vinner da altså EM både 1500 og 5000 meter. Det er helt sykt. Ja, idrettsprestasjonen kommer faktisk i annen rekke på en måte for meg her, men ja, som du sier, det er jo helt sinnssykt at det skjer, og at du potensielt kunne ha vært med på hele reisen hvis du hadde sett serien på rett tid, som jeg burde gjort. Ja, det gjør jeg for en annen pondus og tyngde til hele greia da, når han ser det, samtidig som han får med seg det som skjer på idrettsbanen. Absolutt. Takk til dere som så denne videoen. Skriv ned i kommentarfeltet hva synes dere om Team Ingebrigtsen på NRK. Eller også tommel opp og del alt det der. Med straks etterkvæt. Hei da. Would you like to know more? Det beste flottgjengen. Siden den er mye, mye større flott og karakterregister. Velkommen til Skål Hildanes. Han er overvurdert av alle, for alle sier «Oi, jeg elsker Sopranos», men jeg...